Ok, nå skal jeg prøve å oppdatere og forklare hva som skjer. Ikke det at jeg egentlig skjønner det så godt selv heller. Chris har kommet igjen etter å ha vært borte. Hva sier jeg? Status er at han har nå blitt kalt opp til Ontario Reign. Han skal være med dem nå i helgen, i første gang. Til det er hva som skjer videre. Så han reiser til Vancouver i morgen tidlig. Flyr opp 5:05. Og noe mer vet vi ikke. De har to kamper der, fredag og lørdag. Siden det er i Vancouver, så blir jeg værende her. Til vi vet noe mer. Så ja, det er status. Hvor mange uker siden er det jeg grein? På YouTube, fordi på en måte dette skjedde fra Los Angeles til Greenville, og nå skjer det fra Greenville til Los Angeles igjen. Altså, det er sånn det skjer. Vi sitter her, egentlig ganske lamslått og tomme begge to. Kristian må jo pakke hjem. Vi vet ikke når på en måte han, eller hva som skjer etter de to kampene. Han skal være med på nå i første gang. Og jeg skal jo snart hjem til Norge. Det er egentlig det som skaper litt sånn trøbbel nå, på grunn av operasjonen min. Nå vet jeg ikke helt hva som skjer. Nå skal jeg i hvert fall være her alene. Første gang til søndag, fra torsdag til søndag. Men antakeligvis lenger. Skal vi se om jeg drar. I så fall. Til Los Angeles etter det. Eller om jeg drar rett hjem. Men det vet jeg ikke enda. Så det er status på livet. Hockeylivet. Det buldrer av følelser. Både for at det er fantastisk for Christian, men også for at det er, det er så sinnssykt, liksom. Jeg sitter jeg da her, liksom. Og ting er egentlig dritbra. Det er ingenting som egentlig ikke er bra. Det er bare så fucka. Så ja, det er rett og slett det som skjer. En call-up, som er veldig vanlig her borte. Og veldig spesielt, og spesielt fordi det skjer mellom nå to steder som er så langt fra hverandre. Det er jo 6 timer herfra, fra Greenville til Los Angeles, og nå skal han ikke til Los Angeles engang, nå skal han til Canada. Sjukt glad for Chris, som alltid heier noe enormt på han. Og overveldet, spent på de neste dagene, hvordan det skal bli. Og hva mandagen vil bringe, om han er tilbake her, eller om han er på vei til Las Vegas, der neste kamp er. Om jeg skal komme til Los Angeles, eller om jeg skal dra hjem til Norge, fordi at jeg likevel snart skal hjem. Og det er det enkleste, eller nei, nå bare ble jeg ferdig, og jeg har ikke peiling. Men det er i hvert fall status, direkte fra innsiden. Eller hva, Chris? Ja. Jo, vi har noen prisnøkkel. Ok, let's go and prepare dette. Det er nå, når sånne her ting skjer, at man merker hvor langt unna man er hjemme. At man er faktisk på andre siden av jordkloden. Og jeg kjenner at jeg må tøffe meg litt nå, for at jeg skal være alene i så mange dager, på en måte i en så utrygg situasjon som det vi er i. Og det er egentlig ikke mange dager, men allikevel så føles det sånn jeg glemmer nå. Men, det er bare sånn det er. Nå er vi i hvert fall på farta for å fikse litt som må fikses. Fordi det er mye som må fikses på liksom typ 12 timer. Så... Hva er med det? Det er en i Ontario. Det var meldingen hele dagen. Jeg har en bekk av meg mot deg sånn. Nei.
Men da er han Mattis her? Nei. Jeg skjønner ingenting, ja. Han her er fyrsom. Ok. Men har du gjort det nå? Nei, nå må jeg gjøre den appen her. Ok. Nå er det sammen. Mm. Hello? Mm. Hva er henne fra deg egentlig? Naturligvis. Andre dame? Ja. Magiker. Hva er ditt spørsmål? Nå må vi se hva hun har svart da. Discretionary travel. Discretionary travel? Yes. Ok, jeg har vært og hentet pizza. Og nå skal vi spise pizza og se på Paradise. Før Chris skal dra, om bare noen timer egentlig. Denne videoen her ble jo veldig spontan. Men det føles som at alt i livet vårt er det. Akkurat nå. Og hvis du tenker at herregud for et kaos, så kan jeg bare bekrefte at det har du helt rett. Det synes vi jo, og det føler vi jo. Og nei, det er veldig, veldig spesielt. Men jeg er superstolt av Chris. Og det vi gjør. Og dette er egentlig bare superkult, selv om det er overveldende og helt vanvittig. Så, nå wrapper jeg opp, og så kan jeg si lykke til. Til Chris. Thank you. Ok, ha det. Hei da. Ha det.